Jag vill säga att det är Var det klart? Klara? Good afternoon and welcome. This is for our viewers on the net, on the internet. This is a conference that is it's about the Faroese issues and the audience is Faroese people, so we'll speak in Faroese. It's aimed at Faroese people, so it will take place in Faroese. But Danes will speak in Danish, Norwegian will speak in Norwegian, and the Americans will speak in English. But we'll speak in Faroese to Faroese people. So but you get something out of it, even if you don't understand Faroese. Velkommen alt sammen. Verja og trygt, ikke så fytlenekk i først åretskift nå. Som helst kommer at jeg vet ikke har haft arbeid av øyne. Andre har ikke avgjørende okkara vekkene, og tog det ikke være noe som vi har diskutert til lia nærestande, at jeg avgjørende om det. Under kalda krøyne tok vi noen avgjørende løgtingsnån, vi samtidig visste vi var 8 veltavere, pura 8 veltavere forrige. Det var mot med oss ganger rekkelian ur Mjørskadal om man er med på inn i havn, moter at NATO var i forrige. Det var et øyelig råk til et amerikansk herskip ble i Edanfnar i havn, USS McCloy, så ikke forskning. Det ble en øyelig ballade på seg. Men det var bare år, det var bare snakk, det var unga konsekvens til at avgjøren var ikke en ærstand av lugget. Det var, kan man si, åkjøpes av være moter ødlom. Og så enda jeg kalta krutje, og det var ikke noe jeg takk støv til, og nekk herrens år. Men nu det brøtt opp på 2 måter. For det første spenningen bliven atter, til verre. Det så at det bliven hernavlig spenninger i okkar øyne og heimene. Det som hendte i Ukraina, da Russland tog en part av Ukraina, og første fyrt her hendt siden andre verdenskrig, det skapte en øylandsspenning. Det som hendte i Kvita-Russland, det skapte en øylandsspenning. Det som hendte den dopingen som fyrt fram av Kåleholvøtene og norranfor Svalbard og Frans Josefsland, det skapte løper 8 av akkurat grannar, til gjør til at Norra hever doppa, eller hever økt hernar utrøsnar. Øylandek, vi gjør sånn avtale vi USA om å lede opp 4 militærbaser i Norra. Sverige hever økt sønner hernar utrøsnar ved 40%, tog man i benchen 4 grannar og 4 estan. Det brøtt, fullkomlig brøtt, og NATO eisen gjør mer rønder i okkar øyne og heimene. Det som eisen brøtt til at selv om vi fremdeles ikke formelig hava reia øyne, så har vi verlegget noen når skulle ha sagt. Det vi som takker avgjørende. Det en annen forståelse mellom Danmark og Føyre hvis en øyne som merker til at visse til dømes vi hadde valgt at halda fram via samstava vi Huawei til det kommer til telekommunikasjon, og så hadde vi gjort det. Vi tar med konsekvensen til hei. Hvis vi gjør av å si vi vil ikke ha noen radar sett opp i fargen, selv om NATO ikke det, ja, så vil ikke noen radar sett opp i fargen. Vi tar med avleggingen som det hever. Det er ikke at det hever tøtning nå, det hever ikke for hva vi mener. Og det har vi alltid av engst, og det må vi som vi tager til arbeidene av åkken og diskutere til en opplysning grunderlig. Og til enda mal vi ser her rastøvende. Jeg gjør noen kanninger som folkene som er av hva føringer halde om hernar visket og trygt og verje. Og et urslit som ekkelig særstakt, som ikke har kommet til å nekke ærstand i heimen til det at over 30% av føringen halda jeg vet ikke tørva nekker verje i høver. Føringen har ikke tørva verje. Vi er det eneste land i verden som kan ligge pura verjelest og til unga konsekvens. Det er noe som folk halda, og jeg skal ikke være politiske, men det jeg ikke noe som tør jeg sier, skreft, altså. Men det kommer at jeg vet ikke haft arbeid av øyne til en lengt borster og til bare være rås.
Enda målvis här rastövning är att få att mera upplyst kärkommisviskiftene. Vi har gjort en fragräng eisne, och hvis man hikker at kåten og på puren ligger av våren, så får de adgang til den fragräng eisne. Det ligger eisne noen eintog rundt omkring av våren. Årstur er vi heine i skårene, og honom gjør vi i året nå. Velkommen. Takk for det. Nek folk, jeg kommer akkurat fra en visendavøken i Kongsøt, det her var minst lykka nek folk, som kommet nian herfra bant nå, så står av for alle mulige tingene i førjen og i det. Jeg har finnet til oppgave at etter førmåned guide dere i jøkken etter så godt som mulig. Takk til fire skiparne for at skipa fire er noen så avhørt om tiltaket. Takk for en goa fragræng eisne. And to our foreign guests, we wish you a warm welcome, even though the weather is not so warm outside. We are looking forward to hear you and have some interesting discussions. Jeg halte vi leipa bara bant ut da. Tid som standa her ute, her stålar her framme som de kan taka. Her flere plass bant her. Eisen stålar her atre, så kom bara langer inn hvis de hava hotel til. Til skipa såleis at sammanlagt så verir hver seansa en 15-20 minutter. Vi får at taka nekrar spurningar hennat veien, men jeg får heit at det om at seta stuttar konkretar spurningar og ikke halda lengar taler fire eller motor en eller annen. Kom vi spurningen til de som skulle legge fram i det. Og så var det senast et politisk tjekk eisne. Og så var det en stekker forresten eisne, og i midten halvgånd troi, så folk slipper at stretcha beinen i eisne. Jeg hadde leipa bare beint ut da, før jeg løk med å sitte her og bojar, Barer Astai Nilsen. Han var først for valgte av ting i 2002, til en løte så ja. Ble formar i sambandsflasjonen i 2015, og tog vi som løk med etter seneste vel, Barer Astai Nilsen, gjør så vel, gjør en hånd. Ja, gående en og mål, og jeg må si at det er godt at avn så stor, så jeg vant til 30% som Sjurur nevnte, ikke helt ved at bruke verre, og kanskje teifere brøyde hoksan, som tøyen løyer, tøy ta hendan ting, og det hendan kjøtt, og vi merker en øyelig størst beståran og kjøttvaksande av fire fargen, og det som henter kring farger, og i kommande tøyen. Og de tingene flyter seg kjøtt. Jeg var tannaringer ta i Berlinmuren fall i 1994, og alt som Elavid som var født av 1. og i Trusjonen og hatt av for politikk, måtte fri halte oss til hentan Berlinmuren. Så muren han var jo umynden av de kalda krøynen, som høtt i heimen vi ned alt av leggende tjattnorske krøynen som var høttene. Heimsvettene var månande enklare ta. Det var det atterlattene Sovjet og den åpne Vesterheimeren. Det var kapitalismen og det var kommunismen, det var Reagan og det var Gorbachev. Og i fargen var det nøkker 4 NATO, ånder var det anti-NATO. Men 30 år lengt tog. Heimeren ikke svart kvitt og langer, han mer sunderpettauer og komplekser enn da jeg vokste opp under kalda krøynen. Det som før skulle verjast av landet, skjekve, etla i luftene, skal i det øysene verjast i talgylda paddelen, her grunnleggjande og livsneiut understyrkjerve, tjenester og opplysningar jo litja. Hetta seter øysene helt arvese krøv i det. Nåtjo krøvene av vissar er vi her heima må vidgjera førskan trygdarpolitikk og annan halt enn vi gjør det under kalda krøynen. Og det hever Landstyrelsen gjørs de søgnaste årene. Førskår trygdarpolitikker hever ikke fyllt nekk i førskår politikker. Søvelige har vi haft en frastøv til trygdarmål, og jeg halte at denne frastøven kommet av at ånder tåke avgjørende fire åkken, utan verilig at teka førskår myndeløyger oppa rå,
Og trobløyken hever øysene være manglande aven her heima at taka lot og Jesu. Og det hever sjálvande og ikkje en nøktande støva fyrir farger. Hette hever nok auiva gjørst at nekve føringar har vært skeptisker og i tryktar malen. Hitja vi borste fra attervendande råkjenon om støynar av samfettle og øye, så halde jeg ikkje at det vil være nekka større i samanhangande tryktar politisk åraskifte i fargen i vår høver. Hetta verur örvise frametter, tog ta neiut i det. Tryktarmål færre at få større rundt i føreska kjækjenon, og det er alltid også vi suttja at aven her i det viser. Vi teker det økje i størst alvara, og har sett okon fire at her var en virkna løyklot, og hetta sast atter i taimon fyrste årenon, eller som søgnaste årenon, her nekkmål har vært framme. Bara för jag blev 2 år efter tøyna, ta allt börjar vi råkjenon om 5G. Vi känner tja amerikanska flottan tryktar rå setta stån, her heima tjokkon altså. Loftetlisrataren uppe og ventor, og samstagsrå skipa og i rutsfellesskapen. Tryktarmål jo et felagsmål. Skal det etnast reka en virknan tryktarpolitikk, det neiut å være en virkjen samstagsfellag og i rutsfellesskapen. Og omgandøy har vi hatt bedre mulighet for tøy enn i Jesum døven. Hetta bøtta samstørve søgnaste årene og i rutsfellesskapen har vissar at farger har finnet enn meira tøyande løyklot og alt kjøva paddelen. Vi merskja en økta velvild fra dansko skjøttene, øysene og i tryktarmål. Saman det flere sti tidsen for å luka formlige krøvene som skulle fylltjast, nå farger det blivnar en virknare løykare og i tryktarmålen, her til 8 nå har tøtning hos jeser vikvame opplyskaner vera handfarner. Jeg halte at gaua og semjesøkjande samstarve vid danske myndløykane stender i ansøk til myndina som nøkker i fargen røyne av mala, framvegis eller framhaldande, at nøkker ivingarsson om atlanda til NATO, Danmark, USA om okkara løyer nå ikke så løye. Folk minnast enn kalda krutja, og folk minnast at farger ikke var vi til å teke avgjerer, og i helter var farger kunne jeg særlig vel og i farnen tøyen. Jeg skiljer dekkon, men tøyenar brøttar. Og jeg kan øysne vissa dekkon om at støvan nekv arvese i det enn hun har vært avur. Hetta nødja samstagsrøye som farger Danmark og Grønland hava ståna skal vidgjøre utanrykjes, tryktar og verjumål. Her vil det tåsa åpe og beinløyes om öll mål. Nødja samstagsrøye ståna til öll 3 landen i halta at tørvor av sterskare samstarve og betre samskipan, ikkje minst nu størveldene viser stauran ava fyrir Nordatlantshavet og Arktis. Et evne som et nødja samstagsrøye iva for å takke opp samarrenningen vi ivertekne målsøkjon som får tryktar politiskan dam. Tjokken i landstyrnen støvan grøy. Talan om et ivertekne målsøkjon, så det de første myndløykar som skulle lovtjeva av økjenon. Og dette har vi gjort pura grøyt for danskon myndløykon. Farjar ligger en økje som får større og større geopolitisk antydning, og etter en gilter mølløyke til okkon at ekka lot og agerast virkjen. Okkara mål grøyt, frigjør og laspenninger skal valta og i Nordatlantshavet og i Arktis. Vi løtene midt i en heimspolitisk meginratje, her kapprenningen mellom USA, Russland og Kina harnar. Hette mittel anna vissar at öll 3 størveldene syna økjenon om okkara løyer ava og vilja samstarva vi okkon. Stauri aven et grøtt tekjenom av valdsjaunveien og i rutsfellesskapen flyter langkur norretter, ur Kjeppmannahavn til Taurshavn og Nok. Etter tøkjelig døme USA, som landstyret har gjort avtale vi om å styrke samstarve innan handel, gransking, mentan og utbygging. Øysni har amerikomenn kanna mølløykan for å bruka førskar havner, bunkra og gjøre omvelningar her heima. Saman vi okkara grannalondon høyra farger til NATO, tjøkne rutsfellesskapen har vi vært pastor av verjesamgångene søgjane 1994. NATO grunnvalleren under trygt og værande frie i Vesterheimen, øysni her i fargen.
En høvesårsak til at trygdarpolitikker atre våren vidkommande her heima at NATO og USA har vist at tarvor av en loft etterlysratare i fargen. Øysne danska verjan heldur tarvor av hesson. Tøylukt etterlit hever ikkje vært i loftrummen iver føreskon økje, så gjerne undanfarne rataren av samfellet var tidlig nyer. Det beruiser at hål i loft etterliten og gjennom gøyra som fevner fra økjen og en landering ur fargen, mellom Østland og Norge, og en ussening med Bretlandet. Det såkallega GIOK-gappet som det var nevnt. Og just hesen gøyre vil mettor mellom heimsens tøtninga miklast og strategiske farløyer nu av døven. Vi skulle, som parster av NATO, komme vi nøykaste til det felagstrykt som NATO stender fire om okkara løyer. Vi skulle si ja til en loftetlisradar av samfellet. Han fyrir øysne at djeva okkur neiva vitan om hva det rører seg om okkara løyer. Vi skulle vita hva det gonger fire sier. Utanrykes og trygdarpolitikker snur seg ønsnek om å teka oppbyrd som er krevja rattende og firemåner. Tøy øya farjar a leggja seg etter at teka lot og at vera vi og Jesu. Mot utgangsstøy grøyt, vi en samanrunden parster av Vesterheimen og av NATO. Henda støvan forar kvarske samstarve edla samhandle vi öll størvelde, og heldur vi avhaldande røkje okkara avamal motvis London som av anna verjopolitisk stavnhald enn vit. Vi sterskare og i okkara samstarve vi ånder, men trygdarpolitisk og verur Vesterheimeren okkara stavnhald. Til nøyot vi til fargen takk og apert, og her vi trykker okkon innlitt og averskan. Ta gonger vi rukande fer, og nutjar trygdarpolitiska dagsgreier gjør seg galdande. Vevlagsbrøydingar, tøkne, halsa, gransking og cyber allop. Jeg halte at vi skulle takk og apert av okkon, begge landstyri og løgtinge og jeg takk sti til meira skipa samskifte vi NATO og i samstarve vi Danmark, vi døya mye etter at vi ombåie og i NATO-skipanen. Landstyret har tidlig sti til å få en avvidjan av NATO-haugsteg i Le. Her en funtor vi NATO-skriver Jens Stoltenberg etter Atlant virrer av skra. Vånande kan henta vidjanen sitta fer og et meira skipa samstarv frametter. Politiska skipan i fargen pleier å standa vel saman om okkara utanriks politiske vieskifter, og vånande kunne vi øysne finne etta gaua steve av trygtar politiske økjennom i framtiden. Men detta krever at vi sleppa forstøyene, at vi har en høskande fætan av nutøyene, og at vi teka større verre politiske arbeid i framtiden. Takk for det. Takk for det. Takk for det, Bara Steinelse. Vi tar omkring spurning. Jeg har en spurning. Du sier at vi skulle si ja til en ratare. Spurningen hvor skal si ja? Det nok at landstyret og utenlandsnevnden tager til avgjørende, eller skal løgtinget slippe at etkvøve fyrir to i spurningen? Hva heldur du? Ja, jeg har gjort mye støv og pura grøy at det kommer til, og jeg har så etterfølgende øysene finnes stedfest at så er det i London at det kommer til verje og trygtarmål og mål av sløykonsle som kan man si ångsvekkene ikke alt skal komme fram i ljøs og sier det så løyes, så det vanlig at det støttene i London omkring oss som teker til støvene og samskifter vi utenlandsnevntene i parlamenten. Så jeg har haft affärten fra början av at jeg har et øysengjør i fargen, og det sier ut fra tog at til avheppet hvis vi nå gjør en fotfeil og færre løgtinge og kan man si at diskutere slik vi skifter, ikke selv han ratar en rønt, kan man si fysisk at han vil sette det her, men mer at han som ligger 18-4. Hvor han her? Hvor det nei at han her? Og jeg har valgt å ha tannholdningen, og det har vi framhaldende. Det har vært fyrspurningar setter av løgting om dette her. Jeg vet at imiskar meninger om sviskiftene.
Og jeg har også enda nevnt øysene at hvis det et problem at alle flokkar ikke vi utlandsnevndene, så jeg vil kanskje vukk om utlandsnevndene, så at alle flokkar være vi og være kunnar om det som hender. Men kan det være, jeg mener så hvis vi spåler togene atter, så var det et tjekk i Ara Tutscher, hvordan den gamle rataren kom, hvordan han ble sett opp, og spurningen om hverst førjar, eller førska parlamentet, skal slippe at teka støve til en slukan øya principiella spurning. Totosar om hva andre parlament gjør. Hei det ikke rent demokratisk, være rattere, eisne for tjatje, alt tjatje og Ara Tutscher fram, at man kan si at en marlut jeg førre løgtinget tok hesa støvna? Jo, samtidig tog at kanskje av det søvende være som være, så det vært godt for jeg finner kunningen ut for folk om hva det snur seg om, men det bare sjøst det fungerer i herna var høpe. I herna var høpe det nøke vidskifte man ikke diskuterer i parlamenten, og til det gode grunn om man ikke gjør det, og tog det av og til meningene som vi har, at mener at det samskift skal fyregjenge middelen landstyre og utlandsnevnden her som føren eventuelt en av ikke utlandsnevnd. Ergo vil løgtinget ikke spørst. Ikke ønsom at jeg avgjør det, men hatt som min holdning. Til det du sier, ja. Her det tver mikrofoner alltid i salen, kan det passe? Vi får tog, om man har løte for vi få en video framløve fra danska verjemaler Arnon, men vi tar spurningar til en eller tvær spurningar til løkman. Det nægar som ønsker at sette løkmannen en spurning, så vi bare markerer. Ja, her framme. En stuttan og tøtslig spurning, som sagt. Ja, goddag. Ole Vik, jeg tidligere værnepligtig rundt om Færøerne her. Det vil sige, at jeg har anbragt tid og måske også liv og lemmer, hvis det nu har eskaleret. Dengang var jeg dansker, men i dag bor jeg jo så her på Færøerne. Men det, som undrer mig, det er, at hvordan kan det være, at man på ingen måde ikke taler om at tage ansvar for eget forsvar på Færøerne rent konkret? Og det vil sige faktisk et forsvarsbudget og faktisk værnepligt. Hvordan kan det være, at man skal nasse på dansk økonomi og danske liv uden, altså, man har snakket om radaren som en indtægt, men forsvar, det koster. Vil du arbejde for, at der kommer et forsvarsbudget? Vil du arbejde for, at der kommer et ansvarlig værnepligt, for eksempel en værnepligt, at man, altså den færøske befolkning, bidrager til sit eget forsvar? Tak for det. Ja, det var två konkreta spurningar, og jeg vil si at det er sådan, at det kommer til herna var skilto, så har vi helt i at det var i en av 4 måneder at vi har kunnet underdøgjen om vi innskjøtt det og kunnet ha valgt. Og så han jo større arbeid i teka, så ble hans spurninger mer principieller, skulle vi øyne for inne på at føringer har herna var skilto, og det har man så nødt til å stå til. Jeg må si som at jeg har helt i at det var i en av 4 måneder i rutsfellesskapene, vi har kunnet slappe undan tog, og vi har haft en øyelig passiv holdning til verje i høver i fargen. Vi har bare sagt, oppsatt og ordnet det nere i Kjeppmannhavn, og vi blant dere som så ikke på i. Men tann tøyene vi har brøytast, og tøy vi her som spurning aktueller, men i alle stadigvæk vi skulle være attralende og kjemelt det. Ta det kjemelt henne budsjett, nå skal jeg ikke bli politisk, men her det så løys at ofta vi påstår jeg vet at Danmark har sparst en rikvo og i NATO-gjaltet tøy at Førjar og Grønland vi. Og her jeg pleier å vente spurningen og sier jo, men okej, hvis vi ikke skal være limer i NATO, så det vi skal gå alltid i NATO limergjalt. Og det jo kostet flere 100 millioner for først landskassan hvert år. Så sjølvande var det så løys at vi skulle bli fullgyldig limer i NATO ångsvekkene, så det vi sjåan skulle ha betalt okkara parstøysene. Men det ikke det og vi ligger i korsen i løtten. Vi vil ha stadigvæk limer via kongar og ikke Danmark, om som man sier. Så til tannveien vi kommer at betale okkara og bidra okkara limergjalt som støver ned. Så ungen brøyting i tannforstand. En spurning gradsrett. Nægar som ønsker at ja, her framme. Gjør så vel. De som spyr jeg og setter seg ved samme bord.
Jeg får ikke sagt alt som hvordan jeg også handler ved Løgmannen, så han ser framløy om. For jeg bare spør han om ett. Og det første altså, hver det som veleier om ut her sjølige utleggingen av føringer om at det ikke lot i hernærmalen? Hva det som sier det? Altså, forrige var bombemål til stedfest, oppsett alt kaldt av krutje. Det vil si at det enstake føringer var gjort det i bombemål, det var Danmark ikke til dømes. Hva det som forteller seg søvnene? Og så det så spørningen at det vi at nå skulle føringer, jeg hadde Løgmannen sier, inndreas i avgjørende. Mest er så at Løgmannen sier, nå skal Løgtinget eller Ottansen ta en avgjørende, hun skal bare være akkurat den samme som Danmark og tidlig. Den sista spårningen kan det grås för nøy, og vi da finner pura grøtt av vita, at hvis vi ikke er nøy til en radar, så vil han ikke radar. Og det var et høyden høytaler, som vi alltid til å vidgjørst mengafer i Løgtinget med landa. Da det kommer til søveskriving, så har vi etter såløsner at jeg lurt i ånka du bærer etter øynene som gjør sin ekne søvå. Jeg røyner å lese flere kjelter, og gjør ham øyne ekne nye støvå. Og med den andre kan man lese, da det kommer til konkreta mål om hernaradaren som i trusjonen, altså. Det som jeg fyrir sitt ta, var alt annet nøktande ut fra de kjeltene som jeg har lyset. Begge da det kommer til, kan man si, at han handelens ble gjørter, sambart løktingstøynden og så videre. At føringar fink også at det fire, kan man si, og det ble ikke kunnet til nekran, annan enn nekrar holdt for politikere i fargen. Men man valgte i fargen ikke å vidgjøre det politisk, i overhøver, la nå si valgte, det var ikke om det var noe vel, men i øtterføren ble det ikke vidgjørt, og det hender ikke atter. Til det som jeg alltid vi skulle legge den da, og til det som jeg enda min i år vi skulle komme videre fra forstøyene, og hytte inn i fremtøyene, og halte oss til den verleggen vi lever i det, og ikke det som hendte i trusjonen. Til færre, det var ikke godt det som hendte det skal aldri komme fire atter, og det føler jeg med visse nå at det kommer ikke fire atter. Det er nok stå i det. Men kanskje skal Løgtinget ikke spyrjas? Jo, at Løgtinget ikke vil spørs ikke rett. I mån til at endurteka de mistøk som kanskje er gjort som du tar seg. Løgtinget ikke rett å si at Løgtinget ikke vil spørs. Det er så at Åttalandsnevnden i fargen han som fast vid åttalandspolitikk og så videre. Og i Ørenlanden det øysen så løyes. Og det som nevner at i Ørenlanden det så at han kommunikasjonen som om de konkrete tingene som hentet av herna og røkene, være ikke vidgjørt i sjålen parlamenten, men det har vært vidgjørt og skapt en semjedla møylot om det vi åttalandsnevntene. Og til den skipen som alltid rett i her i fargen. Og til det kan komme fire hvis vi legger det for Løgtinget, at onker opplyskere kommer ut som ikke skulle komme ut. Og til alltid vil det være åpne ut, har vi røyna begengt okken, øysen da det kommer til trykter og vergemål. Takk for det. Vi får diskutere at det vi er i settene, da politikerne kommer opp her at tjekkast, med til om tannsporingen. Bara Steinelsen, tusen takk for det, Jim Anond. Takk for det. Ja, og så fører vi videre til neste punkt av skrånene, som en framlova til Trine Bramsen, som sosialdemokratisk vergemålerare. Hon tyvärr inte här i dag. Det är deilt att kunna haft han här och sätta en imsa spurningar. Men här kommer i stegen en video framlöva och ta hon Leo så får vi vidare i programmet. Gör så väl. Kære alle, tak fordi jeg må være med på konferencen i dag. Der er jo ikke nogen tvivl om, at jeg rigtig gerne havde været hos jer fysisk. Jeg holder meget af at være på Færøerne, og min nevø, familiens stolthed, er for kort tid siden kommet på det færøske ungdomslandshold i håndbold, så nu er der et ekstra incitament til at komme til Færøerne af flere gange. Men i dag vil jeg prøve at give jer et rids over, hvad er det, at jeg ser som de store udfordringer i forhold til sikkerhed, og hvad er det væsentlige i forhold til Færøerne, og også i forhold til den alvor, som lurer forude, og ikke mindst, hvad gør vi ved det? Fordi det spørgsmål skal jo også stilles. Jeg vil starte med at beskrive en situation. Russiske militærfly kommer fra nord, flyver i tæt nærhed af Færøerne, og når irsk luftrum, uden at vi har set dem komme. Faktisk behøves vi ikke forestille os det, fordi der findes konkrete eksempler på, at russiske fly har opereret i geogabet. Og I kender også historier fra færøske medier, hvor man faktisk ikke har været i stand til at sige, om russiske fly kom ind over Færøerne eller ikke gjorde.
Og det er netop det, som der er årsag til, at der er behov for et radarsystem. Det handler ikke om alt muligt andet. Det handler ikke om, at nu skal der placeres militære kapaciteter for de militære kapaciteters skyld. Det handler om, at vi er dybt bekymrede for, at der er fly, russiske eller andre nationaliteter, der ligger og flyver over færøsk territorie, ligger og laver ting, som vi ikke ønsker, de skal lave, og som i bund og grund truer vores sikkerhed og tryghed og de demokratiske værdier, som vi bygger på. Og det er bare en realitet i de år, vi står nu. Der er lande, der bygger på demokratiske værdier, som ønsker at være samfund, hvor frihed er et bærende princip, hvor retten til fri sejlads er et bærende princip. Og så er der altså lande, der har nogle helt andre styreformer, og som vil gøre alt, hvad der står i deres magt, for at destruere vores styreform. Og de bruger alt fra overflyvning med fly, krydser territorier, til påvirkningskampagner, til cyberangreb og en lang række militære kapacitetsopbygninger. Så der er grund til at være bekymret, og derfor er det jo heller ikke ligefrem sådan en festtale, at jeg kommer med i dag. Det er en dybt alvorlig tale, fordi at farerne ligger og lurer bag hvert eneste hjørne ude omkring. Og de farer, de handler altså om at nedbryde vores samfund, nedbryde vores stabilitet, bekæmpe det demokrati, som vi står på. Og hvem står vi så sammen med, når vi taler om de demokratiske værdier og det, der er de bærende principper for vores samfund? Ja, vi står sammen med en lang række lande, der deler vores samfundsoverbevisning. Amerikanerne, de europæiske lande, også en række lande i Asien, Australien. Og ikke mindst er det vigtigt, at vi arbejder sammen. Og det er baggrunden for den arktisk kapacitetspakke, som jeg jo ved også har været meget omdiskuteret på Færøerne med rette. Og jeg havde også håbet at komme op, jeg har forsøgt det af flere omgange at komme op og tage en samtale om det, ud over de mange samtaler med Janice, som jeg har haft gennem det her forløb. Fordi det, der jo er bekymringen, det er, at der både flyver fremmede magter rundt, og der også ligger og sejler fremmede magter rundt i Arktis, som vi ikke kan få øje på. Og derfor ved vi grundlæggende ikke, hvad de laver. Ligger de og kigger på søkabler? Ligger de og gør andre ting, som kan skade vores samfund? Bruger de naturressourcer eller sonderer naturressourcer? Eller har de andre onde hensigter? Vi ved det ikke. Og derfor bliver vi nødt til at kunne holde øje med, hvad der sker. Og det er kernen i den arktisk kapacitetspakke, som I jo alle sammen godt ved blev vedtaget i februar måned, og hvor det er en forudsætning, at Færøerne bakker op om de kapaciteter, der skal være på Færøerne. Fordi det er klart, at jeg ønsker ikke som dansk forsvarsminister at komme tromlende med kapaciteter, som der ikke er noget ønske om. Men jeg ønsker i den grad, at vi har en fælles forståelse af, hvad er det for trusler, der ligger og lurer, og hvad kan der ske, hvis ikke vi er i stand til at holde øje med dem. Og derfor også en klar opfordring fra min side i dag. Lad os tale sikkerhedspolitik sammen. Lad os holde fast i de værdier, som vi står på. Der er kun fremmede magter, som ikke deler vores værdier, som har en interesse i, at vi skændes om det her. Så lad os holde fast i, at vi med vores demokrati, og vi bruger vores demokrati til at diskutere de her ting, får en fælles forståelse af det, og at vi sammen løser den opgave, som ligger ude i fremtiden, netop at bevare trygge og sikre samfund til gavn for vores borgere. Tak fordi jeg må være med i dag. Jeg ser frem til forhåbentlig snart at komme til Færøerne. Jeg håber virkelig, at det lykkes, og så ser jeg frem til rigtig gode snakke med jer. Udover Janice og Sjurdur, som jeg jo selvfølgelig også ganske ofte har på besøg her i kontoret. Tak for ordet, og rigtig god konference. Trine Bramsen. Vi kunne takke tror vi at det nøkker time og evnen som hon inne i chatchen og sittene. Men vi får bant videre, og som aftalt så tillader vi oss at presentere jer på færøsk. Men alt helt faktuelt riktigt, det lover jeg. Christian Søby Christensen, han underviser av Københavns Universitet, og han underviser eisene i danska militæren.
Han granskar i NATO og i trygdarpolitikk og verjepolitikk vi særlig atlite til Arktis. Og han hever over granska av Center for militære studier og Dansk Institutt Dansk Institutt for militære studier og Dansk Institutt for internationale studier. Og han har eisen vært gestagranskare av en av heimsens beste universitet i heimen, Oxford University. Og han en aktiv tjekare om tryktar og